Som Knut var inne på, så har det egentlig vært et veldig godt fjorår, men dette året har det vært mer motbakke for de globale aksjemarkedene. Mens for vekstmarkedene derimot, så det en stund ut til at de skulle klare å styre unna problemene som inflasjon og stigende renter skaper. Men nå har vel også de blitt innhentet av den globale utviklingen. Hvordan er utsiktene for Skagen Kon-Tiki nå, Fredrik Bjelland? Nei, jeg tror jo at vi har hatt en kraftig reprising av fondet, så det gjør jo at alt annet like, så burde utsiktene være bedre. Og Alexandra var jo inne på litt av vanskelighetene rundt oljekrisen i 1973, så jeg tenkte vi skulle ta en tur tilbake og se på hva som skjedde da, og hva likhetstrekk vi har i år. Men jeg tror kanskje hvis vi begynner med 2022 år, og hva som har preget året så langt for oss, så det er helt klart at i vekstmarkedene så er det Russlands angrep på Ukraina som har preget både børsverdier, men også det økonomiske og operasjonelle bakteppet. Og det har også gitt utslag i porteføljen vår. Hvis vi ser på de beste bidragsyterne i år, så kommer de typisk sett fra energi- og råvaresektoren. Og dette er jo sektorer som historisk sett nyter godt av høyere råvarepriser, og det har vi sett i gang igjen i år. Så det største bidragsyteren er kinesiske energiselskapet Sinuk, men vi har også fått god medvind fra Turquoise Hill Resources, som er et mongolsk kobber- og gullgruveselskap, som faktisk nå er under oppkjøpet av sin kontrollerende eier. Så der ser vi jo at folk ser etter disse underliggende verdier som er der. Vi har også hatt ganske god treffsikkerhet i Brasil. Der er det jo valg i år, så det har kanskje vært litt mer usikkerhet enn normalt. Men igjen, ved å være i de rette selskapene, og da spesielt innenfor dagligvarehandel, så har det gjort det veldig bra. Vi ser at folk igjen må bruke mer penger på mat, og det har gavnet et selskap som Assai. Ser vi på den negative siden, så er det ikke overraskende et par russiske selskaper, både banken Sberbank, men også dagligvarekjeden X5, hvor begge har for tiden blitt skrevet ned til null, fordi at det er ikke mulig for oss å handle disse aksjene lenger på grunn av de strenge vestlige sanksjonene mot Russland. Og hvis vi ser på porteføljen, bare for å vise hvor stort dette utslaget har vært, så av de ca. 11% fallet så langt i år, så er nesten 10% poeng av det drevet av investeringene våre i Russland. Og det betyr jo at når du sammenligner med indeks, som ligger litt bak etter, ligger litt etter i år, så var fallet for indeks kun på 4%. Så det betyr jo at en del andre ting i porteføljen som har gått relativt bra. Så jeg tenkte skulle bruke litt tid på det, og det er klart at det er energiprisene som virkelig har gått løpsk i år. Her ser du både på europeisk gass i den blå linjen og norsk elektrisitetspriser i grønn, og de er nå på et vedvarende høyere nivå enn det de var før invasjonen. Men jeg tror også man må være såpass åpne at det var tiltak til høyere priser allerede før invasjonen. Og det er jo et energisystem som allerede var under press, og som kanskje spesielt her i Europa har vært litt mer sårbart enn det vi kanskje trodde for et år siden. Og det er nettopp det, altså, det er kanskje ikke så overraskende, men i en energikrise så gjør energiaksjer det bra. Her har jeg tatt tall tilbake til 1973, perioden frem til 1980, og på venstre side så er det helt klart at energisektoren var den desidert beste sektoren å være investert i en periode med vedvarende høyere energipriser. På tapersiden så er det helt klart ting som diskresjonært konsum. Folk har mindre penger å rutte med. Mer og mer av de pengene de har må gå til å betale nødvendige ting som strømregninger, matregninger og den type ting. Det gir utslag i aksjemarkedet over tid. Og det som er interessant, hvis vi ser ut på høyre side, så er det der viser vi den relative avkastningen til energiaksjer i den svarte linjen mot verdensindeksen. Den har vært fallende i 10 år. Altså oljekrisen i 2013-2014 har satt vedvarende spor i denne bransjen. Selskapene har tapt penger, selskapene har vegret seg for å investere, og aksjene har gjort det dårlig. Nå har det begynt å snu. Nå har vi 2 år hvor energisektoren har begynt å gjøre det litt bedre. Du ser tikke opp. Men i den blå linjen så viser vi oljeprisen, og det er klart at den relative avkastningen til energisektoren henger veldig etter det man skulle tro hvis man bare så på energiprisene. Så hva er grunnen til det? Jo, det er jo at
energisektoren, den er upopulær. Den er upopulær av flere grunner. Den første og den fundamentale er jo at etter en lang periode med tap, avskrivninger, feilslåtte investeringer, så gir investorer opp. Og selvfølgelig med det grønne skiftet, som er et tema som vi har snakket om veldig mange ganger, som grunnen til at vi investerte i kobbergruver og de metallene som trengs for å levere dette grønne skiftet, så er det en del investorer som vegrer seg for denne sektoren. Og det ser vi her i den røde linjen, som er allokeringen til energibransjen i globale markeder, som har falt fra ca. 12% til 4% av gjennomsnittsporteføljen. Og hvis vi ser på vekstmarkedene som vi er fokusert på, så ser vi at dette er syklisk. Så her er energisektoren sin vekt i EM-indeksen siden 96 og frem til i dag. Den har gått fra 3 til 8 til 20% og ned igjen til under 5% på bunn i mars i år. Det er en sektor vi har tro på, så vi har 17% av porteføljen i tradisjonelle energiselskaper, men også i fornybare energiselskaper som vi skal gå inn på. Og vi tror at vi er på starten av en ny reise oppover. Nei, så grunnen til at vi har tro på denne sektoren, det er jo ikke bare det at den er upopulær, men den er også kraftig undervurdert, og det skal jeg gå inn på nå. Hvis man ser, det er selvfølgelig, nå har vi høy inntjening på grunn av høye energipriser, og vi har høy kontantstrøm, og Knut var jo inne på viktigheten av sterke balanser og god kontantstrøm, og det har nettopp denne sektoren. Her i den grønne linjen så ser du energisektoren sine måltall opp mot verdensindeksen i den blå. Du er i snitt på en rabatt på 40-50% mot det generelle markedet. Og ser vi ute på høyre siden, som er kontantstrømmen som en andel av markedsverdien i sektoren, så er kontantstrømmen nå på rundt 13% årlig, som er nesten det dobbelte av kontantstrømmen du får fra det brede markedet. Og jeg tror også det er utrolig viktig å si at den linjen var nær null når oljeprisen sist var på disse nivåene. Da overinvesterte disse selskapene. De hadde ikke fri kontantstrøm. Nå gjør de ikke samme feilen igjen. Og de selskapene som ligger i porteføljen vår, så er den frie kontantstrømmen opp mot 20% årlig. Det betyr at ikke bare kan du betale tilbake gjelden din i løpet av et par år. Du kan betale tilbake hele selskapet innen 5 år på den type kontantstrøm. Så det synes vi er attraktivt. Og så er det også det at vi er langsiktige. Og vi tror at akkurat i denne sektoren så er det viktig å ta på seg lange briller. Når råvaresektoren er under press, så blir det gjort lite investeringer, og tilbudssiden skrumper inn. Dette er investeringer som tar lang, lang tid å åpne nytt oljefelt eller åpne ny gruve. Derfor når det først er mangel eller knapphet på disse varene, så tar det flere år, ofte opp mot 10 år, før den sykelen har snudd og skal ned igjen. Og nettopp derfor tror vi at som langsiktige investorer, så er dette starten på en veldig, veldig lang trend, som vi ønsker at andelseierne skal være med på.